Jeg skal I likhet med min gode kollega fra Telemarksbenken snakke om Bok- og Blueshuset. For gjennom et engasjement og et blodslit som bluesen verdig, så har man på Notodden klart å bygge opp et av Europas fremste bluesmiljøer. Og nå har man lyst til å ta det et steg videre gjennom å bygge et bok- og blueshus. Det man har fått inn et anbud på Bok- og Blueshuset. Man klarte å være så heldig med timingen at man fikk inn anbudet I en tid hvor det var mulig å få et mye billigere tilbud, billigere anbud, mer igjen for pengene altså, enn det man kanskje vil få hvis man må hente inn et anbud på nytt. Det vil si at det et mulighetsrom der nå. Derfor har det vært viktig for Høyre I budsjettet å sette av 1 million kroner, sånn at prosjektet kan skride videre fram. Det har ikke regjeringspartiene gjort. Men jeg kan jo da konstatere at når man leser Telemarksavisene, så allikevel rødgrønne politikere I Telemark positive, og det veldig bra. For de henviser da til at departementet, og da direkte samtaler med kulturministeren, så har det kommet det som beskrives I Telemarksavisene som løfter om at det skal komme penger til Bok- og Blueshuset. Og det selvfølgelig viktig, for at hvis man skal klare å beholde det engasjementet som ligger I kommunestyret I Notodden for å bygge et Bok- og Blueshus, som jo et kjempeløft for kommunen økonomisk, et løft for Telemark fylkeskommune, så forutsetter jo det at man ser lys I enden av tunnelen, det vil si at det også kan komme noen statlige midler på plass. Den eneste utfordringen her, det at det vanskelig som stortingspolitiker å basere seg på det engelskmennene kaller hearsay, altså viderebrakte rykter, eller viderebrakte samtaler med departementet. Så jeg skulle jo håpe at kulturministeren kunne være veldig tydelig I dag på at den store innsatsen som nå legges ned, lokalt på Notodden, av en brei partipolitisk allianse som inkluderer både Høyre og Arbeiderpartiet, at når de nå kommer til å bestemme seg forhåpentligvis for å fortsette med planene for et Bok- og Blueshus, så betyr ikke det at staten lar dem I stikken til neste år eller året etter. Men da trenger man altså en litt klarere forpliktelse fra kulturministeren enn det som har kommet til nå. Jeg veldig positiv til dette prosjektet, og det en samlet Telemark fylke som står bak det, og staten har jo allerede sagt at bluesfestivalen et viktig tilskudd til norsk kulturliv, og et Bok- og Blueshus vil være med på å videreutvikle ikke bare lokalsamfunnet, men hele kulturlivet I Norge, også I årene som kommer.